gutt går du rundt med. Han er bare 4 år. Han går og spør om han som lurer på. Vi er så godt i kan i dagens mas og tjas. Men i tanken mine tenker den gang i liten gutt var. Pappa, hva etta her med hammer i sin hand? Er det den du bruker nå? Du skal spikre. Kan vi få prøve selv og mer? Det bare fine år. Det du spiker var i hammeren i min hand. Vi stopper oss og tenker det triver i. Dele samme interesse. Selv om han hefta med, det spiller ingen rolle. Det triver inn og spør hva allting er. Pappa, hva etta her med taggan som så lang? Er det den du bruker nå? Du skal sage. Hent du med ei fjøl så i kan få prøve. Pappa, som du har er i hand. Er det det du bruker nå? Du skal spikre. Pappa, hva etta her med tagga så langt? Er det det du bruker nå? Du skal sage. Pappa, hva etta her som du har i din hand? Er det det du bruker nå? Du skal hamre. Pappa, hva etta her tanga så langt? Er det det du bruker nå? Du skal sage. En gutt på 4 år på begynnelsen i livet, han spør han pappa kos allting er. Vi stopper opp og
fare e somme in trassa. Det nå bare slik ungene er. Ja, i huset det var slik man er.